Hjørnespark. Midt inn i boksen, headingen, og der sitter han for Bærum. Og det er Peder Fugt som header den i nettet. Brandstall i stedet. Overlappen til Østfold. Heading, innlegget, Myrmo tar ned. Pasningen til Sørensen, og der sitter han igjen for Bærum. Ai, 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 de spiller seg. Jeg har pakket inn en tre, sikkert likevel kommer han på den. Ballen davner hos Løvseth som kan skyte. Det er en god redd. Brandstall får skutt av den til Sørensen, legger den til Myrmo. Og så pasningen rett igjennom til Løvseth, og Elene med keeper prøver å strette den. Innlegget mot Asemi, får avsluttet, men himmeløyt over. Nå da, avslutningen, den innlegget er vel. Loper Arvesen på offside, innlegget, der er Båtsvik, får ikke avsluttet. Tre mål for Bodø Glimt, noen av de i Obos, men der sitter han for Bærum. Og hvem andre enn Lasse Brandstall header den i... Max Myrmo nede, og så får han straffe der. Semi sender Skretteberg til venstre, setter den ballen trygt til høyre. En gang er i gang settingen for svak. Bærum kan angripe igjen med en gang. Myrmo, og der sitter han for Myrmo og Bærum. Og det står 5-1 på Ajod Arena. Godt slått corner, og der Navarsete slutta, men rett i blokka. Løvseth, skuddet. Bugge henger, får opp en hånd på det. Og så dømmes det straffe igjen. Ta fart. Skyter den over. Innlegget mot Brandstall. Der er det 6-1 for Bærum. Etter et lekkert innlegg fra Karstad Tran.